Andreas Myhran Steen har blitt plassert sist i sitt hit da, på grunn av en obstruksjon. Det er Bolsjono staker seg inn mot stakefri zone, og da glir de over i diagonal hele gjengen. Spennende løper Bolsjono, som på U23-laget i Russland, eller skal vi si det vi i Norge sier, rekrutteringslandslaget da. Førsteårs senior. Altså samme alder som Johannes Vestflot Klæbo, Bolsjono. Veldig gode på den alderen. Når det gjelder stakfri zoner, så blir det nok ikke det så aktuelt i OL-sprinten neste år. Den så bratte bakker at der må de nok ha feste på skiden uansett. Ja, de kan jo ha en stakfri zone der for det, men i praksis så får de ikke noe utslag. Det jo andre løp hvor det aktuelt, både skiathlon for eksempel det aktuelt. Bolsjono kjører voldsomt over toppen her og snur seg. Ja, trøkket han til. Ja, så nå kan jo russeren være litt sånn taktisk og holde igjen noen meter hvis de hadde gått for det. Men det ikke typisk lagtaktikk i langrenn. Den diskusjonen kommer jo jevnlig. Men det ikke en lagidrett eller en sånn taktisk idrett som vi ser i sykkel for eksempel. De går hver for seg og går for sitt eget resultat mer enn laget. Jeg helt på baksiden her, Tim André Bakken. Får vi se om Harvey også kommer seilende. Det typisk Harvey å komme bakfra i et område som det Se på Tim André Bakken, han strålende ski. Ja, så taktisk bra også. Han smetter jo forbi, skaper stor fart før han setter seg utforstilling, finner en fin linje og vipps, så han i tett. Og så har han kanskje sitt beste igjen, diagonalgangen. Ja, han god på dette diagonale oppløpet. Og Harvey ikke så langt bak han heller. Han har kommet fra sånne posisjoner før han. Det vel bare Nordtug som har staket hele veien opp til målstreken så langt. Nå kommer Harvey. Han kommer, ja. Han god til å stake. Har en veldig fin sånn lang avslutning, Harvey. Det så vi på fem mila da han knep gullet. Han får bakken en verdensmester på den ene siden, og en olympisk sølvvinner på den andre, og så går staven. Ja, støvetrappel der med Hempa. Ja, da har de kjørt. Han klarer jo ikke å akselerere igjen i det partiet der. Det håpløst. Å stå over 2-3 tak når det går slagt oppover, det går ikke i dette selskapet. Og Harvey finner jo ikke noe ordentlig. Jo, han er med andre, der med andre kanader. Veljas, han finner ikke noe vei, og det blir Harvey. Han så lur, Harvey. På en eller annen måte så kommer han nesten alltid inn først. Han ser ikke så rask ut, Harvey, men han finner alltid plass, og så gjelder det for teamene i bakken å unngå UL som dette. For i dag var han sterk nok til minst å være i semifinalen. Men Harvey fant faktisk en plass fram, han var jo sist egentlig nede i svingen der. Og det blir to kanadere videre, de sterkt av Elias. Hvis juryen godkjenner veien opp, han holder på å hindre sin landsmann. Det har vært mye norsk, Norge har dominert fullstendig denne sprinten her, men Bolsjono her nummer 12. Tiden ikke god nok for Bolsjono, som blir nummer 3 her, dermed blir det Ostjogov. Og Lampic som går videre på tiden. Bolsjono trolig slått ut, i likhet med Baptiste Grå, Alexander Paczynski og Timo André Bakken. Timo, hva skjedde på oppløpet der? Nei, jeg hempa og gikk ut. Jeg tenkte jeg må feste den, for jeg klarer ikke å holde den.